så blir det så spesielt fordi at sola på vei ned. Ja. Det blir kjempefine farger. Vennevägen. Åmund. Åmund, jag ska ringa. Ja, hei, Sverre Rekstad her. Hei, nå har jeg kjørt til noe som heter Amundru. Ja, så kommer jeg til vikeplikt for den veien som kommer her da. Da kjører jeg på høyre på grusveien bortover der, ja. Hva kommer jeg til, sa du? Ja. Mm.
Og han ser der som Chris. Ja, nå sa det helt. Haukenesveien, Langenveien, ikke helt sikker. Kanskje det der. Ja, det var liksom ikke noe ordentlig kryss. Ja, Haukenesveien, Tangenveien, det rette stedet? Nei, det ikke kryss. Neste kryss? Ja, fint, fint.
Takk for noe. Jeg var 27 år I den der Rekston. Det ikke han skal kjøpe Rekston? Nei, det han som eide Rekstonen først når han var ny. Ok. Så han har tatt vare på setene. Men så måtte jeg jo kjøpe sikkerhetsbelter og bolter og sånt som kostet 4500 kroner. Ja. For å så komplettere setene for å få godkjent det. Og så har jeg spurt han sånn han lett et par steder, men han fant ikke. Og så fikk jeg plutselig meldingen I dag, vel? Jeg fant dem! Sånn da. Åja. Og der var det mye mer også. Det var masse deksler og mye rart. Så vi hørte til bilen I forbindelse med å sette inn set. Ja, men jeg veldig fin. Og det nederst på den store leken.
selvbetjent. Butikker stink. Tror du selvbetjent, ja. Gratis kaffe eller vaffel ved fylling av drivstoff. Ja, men det ikke minisker, det. Det veldig smart, og så stengt. Og så stengt. Fantastisk. Da kan du sette opp sånn plakat ut, det greit. Bare sitte. Sitter jeg der også? Ja. Fint liten blomster. Ja. Det går jo da. Det fine blomster, ja. Mm-hmm. Også sunglasses, veldig fine sunglasses. Det ja. Ikke bli bedre. Hallo! Hallo! Part. Ja, det litt over i dag.
64. Ja. 4 over da. Ja. Thank you.
det ski jumping där? Ja, snowboard. Det mest snowboard, litt sånn slalom for små. Helt ned til Spydeberg.